om ikke er på badet, for jeg skal gjøre meg litt i sand, nå gikk jeg. Han kan gå og vente på det. Første dagen tilbake i barnehagen etter påske i dag. Jeg og Petter driver oss en melding med hverandre for å diskutere når vi skal sette opp Mikkel på ferie, sommerferie, for at det må gjøres nå innen 19. april. Så, ja, vi prøver å finne ut når det er best. For barnehagen har jo 2 uker stengt, så vi liker liksom å ta ferien i den sammenhengen der, for han må uansett ha 3 uker sammenhengende. Så da tenker vi liksom at de 4 ukene han skal ha ferie, at vi tar dem etter hverandre, sånn som vi gjorde i fjor. Vi tenker 1 uke før. Da. Synger du? Ja. Ja, uansett. Det er feriediskusjoner ute og går her. Ja. Skal du være med mamma og vlogge? Hei. Ja, mamma driver smører seg. Skal du også smøre sitt? Å, så deilig. Ja, men nå skal jeg bare kle på meg. Og så får bære ting ut i bilen. Det er en del ting som skal være med tilbake til barnehagen i dag. Fordi at vi måtte jo tømme alt sammen før påska. Så jeg har en svær pose som er med. Så da er jo det greit. Sånn. Han der altså. Da skal jeg få levert han i barnehagen snart. Og så skal jeg til mamma og Pia. Og være sammen med dem i dag. God morgen. Det er onsdag. Ikke tirsdag i dag. Mamma har sovet over, så det må jeg huske. Mamma driver og lager seg kaffe. Vi skal spise frokost sammen med Guro når hun kommer etterpå. Og så skal vi til byen en tur etterpå. Vi skal spise lunsj sammen med mamma. Det er litt sånn moro å starte nyen. Ja, spise lunsj sammen med mamma, gå og titte litt i byen. Og bare kose oss litt i dag. Ta litt ekstra over øyet. Nå glemte jeg primer igjen, vet du. Ja, ja. Det går. You're a guilt trip, feeding me with all these lies, I feel sick. You're a bad choice that I made 5 years ago at some party in New York. Are you texting me to tell me that I'm shit? Why are you still going on about things I never did? Maybe you can't see that I'm hard to hold. I know I'm a basket case you think should be alone. But I still have my friends, don't want you. All I need is them, don't want you. I can barely sleep cause of you. But I still have my friends, don't want you. You're a nightmare. Du ser, det blir spennende. Du har hørt så mye godt om den her. Ja. Og den er varm. Det ryker av den. Nam. Hva kalte du det, mamma? Krokus? Det er ikke det. Det er kanskje ikke det. Det er krokusen. Tegn på vår i hvert fall, siden det er blomster. Ja, tegn på vår. Og her er jo tulipanbladet. Da kommer tulipanene snart. Det dekkes da snø i morgen. Ja, nei, vi får håpe på det beste. Ikke det blir snø i morgen. Ja, sølvsko. Vi skal ha en tur inn på karusell. Her har jeg og Guro aldri vært, faktisk. Mamma gleder seg veldig. Mamma har nå sett masse i vinduet. Ja. I can't change the things that happen. I know.
gjør deg håndtak i Guro. Ja, ja. Jeg har kjøpt ball til Mikkel i dag som han skal ha hos meg. Vi har slettet mamma. Jeg og Guro skal en tur innom ham og kjøpe litt grønnsaker og litt sånn sesam paste. Og jeg må ha sojasaus, for jeg har vært tom en stund, så Guro har alltid tatt med seg litt når hun skal til meg. Men nå tenkte jeg at ta litt ansvar, Pia, kjøp din egen. Og svart eddik vet jeg ikke om jeg har hørt om. Nei, ikke heller. Det kan hende vi må høre. Altså, jeg vil jo bare tro at det er eddik som er svart. Men kan man ikke da bruke eddik som ikke er svart? Jo, men det har noe med fargen du vil ha på maten og sånn. Eller ja, okay. Retten, ikke sant? Ja. Men vi ser, hvis ikke de har, så kan vi bare bruke vanlig eddik, ja. For vi skal prøve en TikTok-oppskrift i vloggen i morgen, som blir middagen vår når vi har filmedag i morgen. Så... Ja, for du skulle ha det i vloggen. Ja, var det ikke det vi skulle da? Jo. Ja. Ja. Tenk til det da. Litt sånn, hello, jeg her jeg også, men jeg bare kjøpte gave til Guro i stad. Det en veldig liten ting da. Jeg kjøpte en til meg også. Kult! Det Bombay Sands. Jeg kan vise min litt nærmere hvis jeg finner den. Tropical mango. Det lip balm, fordi Lindex hadde fått inn Bondi Sands hva heter det? Solkremer og stasj. Kult. Og da hadde de også den her. Og det, jeg vet jo at du er så glad i det merket på den kremen og sånn, så jeg tenkte, da må jo Guro prøve den. Og så fikk jeg lyst til å prøve nå da, så jeg kjøpte en til meg selv også. Det var ikke så lett å få det opp, kanskje? Og så passet det jo veldig fint at det var mango i tillegg da. Åh, herregud. Den her fikk jeg lyst til å spise opp. Jeg får lyst til å teste den generelt. Oi, oi, oi. Den var skikkelig god. Åh, hei og hå da. Ja, du må klemme hardt. Men det er viktig å ha solfaktor på leppene også. Den her blir kjempefin nå som det begynner å bli litt sol da. Altså, jeg sier han smakte godt, men den... Ja, men han smakte godt. Det er bare, du skal jo ikke ete den, liksom. Men, jeg bør ikke sleike nå. Det gjør ikke noe å ha den sånn rett under nesa, for den lukta veldig godt der. Den lukta godt der. På han så kjøpte vi noen nudler, som vi skal ha til middagen i morgen. Guro fant noen sånne riskaker, eller hva det heter for noe, som hun hadde lyst til å teste. Så fant jeg disse kyllinggreiene her, som jeg tror vi har smakt på dem i en vlogg, eller om det var en TikTok som vi først taste-testet dem, men de er veldig gode. Så fant jeg søtpaprika, og jeg kjøpte jo sånn thai-suppe, så jeg ville ha det til det. Pluss at jeg har fått litt dilla på sånn spisspaprika, heter det vel kanskje, i det siste. Vi tenkte litt tahini. Guro fant noe pita-brød, for hun hadde en annen TikTok-oppskrift hun har lyst til å prøve etter hvert også. Og så trengte jeg sojasaus, for jeg har ikke noe sojasaus, og da sa Guro at den her var veldig bra, for den pleier de å bruke. Så var det sesamolje. Vi kjøpte også en sånn balsamico glaze type ting. Og dette er den svarte eddiken da. Så vi fant svart eddik. Vi var også en tur innom Meny i dag og Rema. Meny hadde sånn, hva heter det? Ikke 10-kroners marked. Krones marked heter det vel. De hadde juliusbrød til 20 kroner. Jeg trengte mer egg. Agurken kjøpte vi på Rema. Kostet 20 kroner for en sånn pakke med sånne mini grillpølser, så jeg kjøpte 3 stykker, for jeg tenkte jeg skulle putte 2 stykker i fryseren, så har jeg til gryter, eller pastaretter, eller jeg kan ha det til oppi, hva heter det, eggerøret, omelett, noe sånt nå. Kjøpte 2 creme fraiche, sesamfrø, kyllingpålegg, og så fant vi på datovare grytekjøtt, som vi tenkte vi skulle lage en video på, og litt svinekjøtt, jeg holdt det på å si, og lårfilet av kylling. Det var også tilbud på våtservietter, så jeg kjøpte 6 pakker for å ha her hos meg, for jeg begynner å ha litt lite. Jeg har vel 1 pakke igjen, så da benytter jeg sjansen. Og de her er de vi synes er best. Det er ikke sånn kjempestor forskjell, men noen ganger så synes jeg noen av de andre merkene er litt tørre, men akkurat den lille god er vi veldig fornøyde med. Jeg har litt lyst til å pusle i dag, men jeg kan ikke begynne på noe sånn svært puslespill, fordi at jeg og Guro skal filme i morgen. Så da
tar jeg det lille bokpuslespillet. Jeg puslet jo det forrige uke der igjen. Men jeg har ikke puslet det her enda. Jeg digger hvordan de puslespillet her var pakket inn. Det er bare noe som er så utrolig tilfredsstillende med akkurat det der pakket her. Men kom ut da! Her. Og så følte du også med en sånn plakat, så et ark der du kan se på. Og så er det jo tosidig, så du har en side fra boka, men også et bilde. Jeg kommer til å pusle bildet. Men du har også begge bildene på esken. Men det er vel, hvis du trenger å se det litt større da. Og så kommer det en sånn pose. Så får man få med alle puslespillbrikkene da, når man først skal pusle det. Man har jo forsiden på utenpå esken også, men her har du liksom uten de merkene og sånn da. Der var jeg ferdig. Det tok litt lengre tid enn Alice in Wonderland puslespillet, for det her var litt vanskeligere innimellom. Jeg hadde også gjort noe feil langs kanten, så jeg måtte pusle det her først, og så fikk jeg tett på kanten etterpå. Men nå er det egentlig bare å pakke det sammen igjen da, for det trenger jo ikke ligge her. Men jeg liker at jeg har noen sånne små puslespill som tar, ja, jeg tror det tok meg under en time. Brikkene hang også såpass godt sammen at jeg klarte å snu det uten at det falt fra hverandre. Så her ser dere hvordan den andre siden ser ut. Jeg vil jo forestille meg at det er litt vanskeligere å pusle det den veien her, for det er litt mer pirikk, og det er smått. Det er jo mye mer detaljer å følge etter på andre siden. Klarer man å snu det tilbake igjen nå? Ja. Moro. Jeg har skiftet til pysjen og tatt på meg morgenkoppa, pakket meg inn litt. Jeg og mamma så på første episoden av den nye Ronja Røverdatter-serien som kom på Netflix. Jeg tror han kom 28. mars. Og jeg og mamma så på første episoden i går. Så jeg lurer på om jeg skal sette meg ned og se litt mer på nå. Akkurat nå skal jeg bare smøre øyet mitt. Altså ikke øyet mitt, men øyelokket. Så jeg tror jeg har lyst til å sette meg ned og se på... se fortsettelsen. Jeg og mamma endte opp med å bare se på en episode, og så så vi på Avgrunnen i stedet, som er en svensk film som ligger på Netflix, som jeg har sett før, for jeg ganske sikker på at jeg nevnte den i favorittene mine faktisk i mars. Så vi endte opp med å se på den i stedet, så jeg tror jeg skal se litt videre på Ronja nå, og se. Litt vanskelig å si hva jeg synes etter første episoden, fordi det er jo selvfølgelig annerledes enn hva den gamle Ronja-greia. Og jeg tror det var det mamma også liksom ikke sleit med, men hun var litt redd for at de skulle forandre for mye på det. Så jeg tror jeg må se et par episoder til før jeg bestemmer meg hva jeg synes. Men derfor så tror jeg jeg sier takk for i dag nå. Og så håper jeg at dere har hatt en fin dag, og så ses vi i morgen. Det nærmer seg kvelden, og jeg tenkte jeg skulle brette sammen litt rent tøy. Vi har både rent tøy og rene håndklær som er inne i skapet nå. Så jeg tenkte jeg skulle gjøre det, men tar det så avsluttet først, sånn at når Mikkel har lagt seg i kveld, så er jeg klar til å redigere. Men tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen.